Auskultasjon betyr å lytte med stetoskop. Man kan lytte til lungelyder, man kan lytte til hjertelyder, til tarmlyder, og man kan lytte til blodstrøm i arteriene. Denne miniforelesningen skal være om å lytte på lungene. Jeg skal gå gjennom hvorfor vi bruker stetoskop. Så skal jeg gå litt gjennom hvordan man kan stille inn stetoskopet og hva slags lytteprosedyr man bør ha. Og så skal vi komme inn på de normale og noen respirasjonslydene og fremmedlyder som er vanlige å høre, de vanligste. Hvorfor bruker man stetoskop? Man bruker stetoskopet for å få informasjon om lungestatus. Er det normale respirasjonslyder der? Eventuelt er det noen fremmedlyder der? Man kan bruke det for å bekrefte røntgenfunn eventuelt. Og man kan bruke det i forbindelse med behandling, sånn at man lytter før og etter behandling for å se om behandlingen har hatt noen effekt. Ved å instruere pasienten i å ta noen dype pust, så kan man også få et inntrykk av pustemønstret til pasienten og hvordan de tar instruksjon. Respirasjon er jo som kjent både viljestyrt og styrt av det autonome nervesystemet. Og så får man også et lite inntrykk av pasientens pustemønster. Det første man må kunne, det er å stille inn stetoskop, og det skal jeg vise dere bare ganske raskt nå. Det er sånn at stetoskopet består av to ørebøyler og enten en klokke, som er en metalldings med en gummikant, eller en membran, og det er som en sånn trommemembran. Øregangene peker litt forover, og det betyr at når stetoskopet ligger sånn foran oss, så skal ørebøylene peke litt oppover. Sånn at når vi setter i hjørnet, så peker de framover. Da hører man best. Når vi lytter på lunger, så bruker man membrandelen av stetoskopet. Og den justerer man ved å rotere denne ytterste delen. Sånn er det man stiller inn stetoskopet. Man må også kle av pasienten på overkroppen, fordi alle lyder fra klær og annen berøring, at man gnir huden mot rygglenet på stolen, kan gi fremmedlyder som forstyrrer lytteprosedyrene. Og så må du helst være veldig stille i rommet. Og pasienten skal ta langsomme, dype pust inn og ut med åpen munn. Lukker du munnen, så kan lydene bli annerledes. Det er også sånn at hvis man tar for mange dype pust på rad, så kan man hyperventilere. Så det er viktig å ta pauser i en lytteprosedyre. Så er det dette med hvis en mann har mye hår på brystet, så kan det forstyrre eller gi sånn knatrelyder, og da kan man fukte stetoskopet litt, så vil det dempes til en viss grad. Så må man også passe på hygienen når man går fra pasient til pasient og legger stetoskopet på thorax. Dette med en fast lytteprosedyre er viktig, og det som er prinsippet for den er at man sammenligner sider. Man lytter på det samme stedet på thorax, først på den ene siden, og så samme sted på den andre siden, og sammenligner lyden man hører. Så man setter stetoskopet på, en dyp innpust, en dyp utpust, så på samme sted på motsatt lunge, og sammenligner. Nå er det også sånn at bløtvev vil dempe respirasjonslydene, og det betyr at både brystvev og store muskler vil dempe lyden, så da holder man seg på en måte litt på innsiden. Du ser på tegningen her også at man ligger langs midten på thorax, og så i aksillen så kan man få god tilgang til brystkassen, og så på baksiden ligger man ikke over skapula. Man sammenligner, altså samme sted, motsatt lunge. Og bare for å minne dere om hvordan lungene ligger i thorax, de går ikke veldig langt ned. Hvis du lytter for langt ned, så lytter du over leveren eller magesekken, og der hører du ingen respirasjonslyder. Så dette er bare for å minne om lungegrensene. Nå skal jeg si litt om normale respirasjonslyder og fremmedlyder. Betegnelsen på normale respirasjonslyder er bronkial respirasjonslyd, bronkovesikulær respirasjonslyd og vesikulær respirasjonslyd. Og ulike steder på thorax så vil disse lydene være normale. Og det er en annen illustrasjon. Hvis du ser den tegningen øverst til venstre her, så er det bronkial respirasjonslyd. Den hører du over de sentrale luftveiene. Det er markert med sånne runde sirkler her. Da hører du både innpusten og utpusten ganske kraftig lyd.
mer perifert i lungene, det som illustrert nederst her, det vesikulær respirasjonslyd. Det mye svakere lyd, og du hører en svak susing på inspirasjon, og så hører du bare ekspirasjonen første tredjedelen. Så over de største delene av lungene så hører du ganske svak respirasjonslyd, og det kalles vesikulær. Og midt imellom så det bronkovesikulær. Så det en sånn annen kvalitet på lyden da. Og dette det normale, og man må kjenne det normale for å kunne vite når det noe unormalt som skjer i lungene. Fremmedlyder, der har du tre hovedkategorier. Det knatrelyder og pipelyder og gnidningslyder. Knatrelyder, det kalles på engelsk crackles, og det ofte sånne knatrende lyder som du får på slutten av inspirasjonen, og det ofte forbundet med ødemer eller slim perifert i luftveiene, sånn at du hører de lydene når lungen mest fylt opp. Det kan være pneumoni eller fortetninger, eller det kan være slim som gir knatrelyder. Pipelyder kalles wheezes på engelsk, og de hører man oftest på ekspirasjonen. Det når luften tømmes ut av lungene, og luftveiene også får denne dynamiske kompresjonen. Og hvis det da veldig trangt, hvis du får bronkospasmer i tillegg, så blir det veldig trangt, og du får en pipelyd, og det en musikalsk lyd. Det ofte knyttet til astma, hvor du har denne bronkokonstriksjonen, eller disse bronkospasmene. Det kan også være ødemer i luftveiene som gir sånne pipelyder. Og ved veldig alvorlig obstruksjon så kan det pipe både på innpust og på utpust. Gnidningslyder, den tredje kategorien, det lyder fra pleura. Og det ofte forbundet med pleuritter, hvor det de pleurahinnene som gnir mot hverandre, og det friksjon her. Og det vil man da høre både på inspirasjon og på ekspirasjonsfasen. Når det gjelder det å lytte med stetoskop, altså auskultasjon, så det noe man må øve seg på i klinikken, og man må øve mye på friske mennesker også for å gjenkjenne normale respirasjonslyder før man kan avgjøre hva som fremmedlyder. Det kan dere øve på når dere kommer i praksis, men også på medisinske biblioteker så vil de kunne være behjelpelige med gode læringshjelpemidler for å bli bedre til å lytte med stetoskop.